I Decibel konkurrerer tre deltakere om å skrike høyest mulig. Og i første og siste episode av Decibel Norge er deltakerne Bård, Vegard og Kalle Hellevang Larsen. For å finne ut hvem som skriker høyest, har jeg forberedt et skrikescenario til hver av deltakerne. Dere vil få utdelt en tekst. Dere skal skrike til en mottaker, og lydnivået vil bli målt på min personlige decibelmålere, brølometeret. Brølometeret er koblet til en mikrofon som står i skrikeposisjonen, og ja, da vil altså tallene komme opp på en skjerm her hos meg. Nå skal jeg bare teste at det fungerer. Hei! Ja, det fungerer. Som vi sier i decibel, er den grei? Bra. Vi går rett i gang med deltaker nummer én. Det er Vegard Ylvisåker. Foran på scenen ligger 5 år gamle Vilde. Hun får ikke sove og vil gjerne høre en vuggesang av typen trollmors. Vegard, du skal nå skrike trollmors vuggesang så høyt du kan til 5 år gamle Vilde. Må hilse på. Hei. Ta plass ved kaukoskopet. Jep. Tormos vuggesang? Jep. Ok. Når tolle må ha lagt, sier det elves på tolv, og bunnet det fast i halen. Da synger hun for, sier det elves på tolv, de vakreste ord hun kan. Takk til deg, Vegard. Deltaker nummer to, det er Kalle Hellevang Larsen. Og du skal skrike til den meriterte skuespilleren Henrik Mestad. Mestad vant Hedda-prisen i 2012, og du skal nå gjenskape dette fantastiske øyeblikket for Henrik Mestad ved å skrike juryens begrunnelse. Her er arket. Står han der? Ok. Og vær så god. Hei, Kalle. Årets vinner har spilt forskjellige scener, medvirket i TV-serier og blitt prisbelønnet for sin filminnsats. Hans talent spenner vidt. I rollen som mesteren i Faderen av August Strindberg på Torshov-teateret har han gitt oss en ny teksttro og til minste detalj troverdig tolkning. Prisen på beste mannlige hovedrolle går til Henrik Mestad! Ja, det var godt skreket der av Hellevang Larsen. Dagens siste deltaker ut er Bård Ylvisåker. Du, Bård, skal skrike Jan Thomas' begrunnelse for at han ga Ida Fladen terningkast 2 i sin Se og Hør-spalte Motepolitiet. Og for de som ikke husker helt akkurat hva Ida Fladen hadde på seg denne skjebnesvangre sommerfestkvelden, kan jeg opplyse om at hun har på seg det samme antrekket i kveld. Vær så god, ta plass i skrikeområdet. Her er bedømmelsen. Terningkast 2!
Tusen takk til alle deltakerne. Ja, det var svært jevnt I dagens utgave av Decibel. Nå skal juryen trekke seg tilbake og regne litt på resultatene. Såpass. Der resultatet klart. På tredje plass med 126,8 decibel finner vi Vegard Ylvisåker. Mellom første og andre plassen var det bare 0,2 decibel som skilte. Hoi, hoi, hoi. 133,7 mot 133,5. Men den høyeste skrikeren også den eldste deltakeren her, Kalle Hellevang Larsen. Du har vunnet Decibels hovedpremie, og som alltid det en tysk drømmetallerken med delikatesser som schnitzel, fransen, linsen, getsen, bretzel, sauerkraut, pumpernickel, bratwurst, bockwurst, og har jeg glemt noe? Ja, selvfølgelig har jeg det. Også kettwurst. Og se det. Hva vil du smake på først? Ta en pretzel. Ja, den grei. Ta en pretzel. Fra München til Lübeck, Berlin til Hanover. Decibels tid dessverre over. Takk til dere som ga, og takk til dere som fikk skrik. Vi ses aldri igjen. På gjensyn.